Hei sånn, og velkommen til pakket til FNPP. I dag spiller jeg Eske på det. Hei, det er min første episode. Sør på at den liker flere lyd. Den var litt sånn høy lyd, og ja, min tror jeg ikke lyd, det har vært det selv. Det var litt sånn spenn. Jeg vet ikke hva som har skjedd, men... Nei. Fikk bra sted, for jeg har ingenting. Nei, det er mye. Oh shit, der er logo. Ai, ai, vi er til. Kom igjen. Har aldri vært på dette mappet, altså. Ja, det var nice. Jeg går ned. Kom da. Det var spint. Ikke tog til. Nice. Er det noe jeg trenger her? Ja, den er her. Jeg er bare min igjen. Her sier jeg. Her da. Hva er det nå i sted nå? Går jeg ikke på? Trenger dere armer og en fixing road? Og da... Oh, min gud. Dette er veldig bra egentlig, så at det er litt forsiktig. Sånn. Lagt ut. Sånn for en din der. Siden. Kommer han da. Å, da er grønn. Å, herregud.
så den testen, altså. Det er sånn snart. Так вот так. Jag ska byta skin. Nu tycker jag att jag ska ta min skin. Nå går vi og skal se det. Lagt noe. Tidlig er det. Veldig platt her. Jeg har hatt det veldig. Å, herregud, bra styrt. Så. Ok, jeg kommer! Det var bare mamma som følte om natt, så. Se her da, å ja, den søste, det er den du da, tenk, ei. Det er ikke så for meg. Nei, her. Så, det blir litt. Kom igjen da. Jeg vet ikke hvem som er det der da. Der da. Det er jodd da! Det er en bue da. Episode, så jeg vil bare si det, jeg skal ikke spille dette her, men det der var litt tekst, synes jeg. Jeg bare skriver hashtag tekst hvis dere er enige. Så, ok, så jeg synes det, så jeg synes det bare, ja, hvis du abonner, like alt, så ha det! Woo!